Nå skal jeg binde en døgnfluklekker, og jeg begynner jo selvfølgelig å feste bindetråd. Og så finner jeg fram nodun. Det her skal være dette som skal ligne på den lymfehuden som I ferd med å renne av bakkroppen på insektet. Og sånn dun, du bør ikke kjøpe marabos selv om du kan bruke det, men du kan bruke sånn dun som du finner nederst og på hver fjær. Sånn dun som dette her. Og da fant jeg noe som var sånn brungrått, som kan være sånn cirka den fargen som de fleste lymfer er. Surrer meg tilbake. Og det at jeg bruker dun bak der, det at det trekker vannet til seg, og da får du flå til å flyte I posisjon riktig temmelig fort. Åpne bindetråden. Setter inn med Swix V40. En 10-12 cm. Kanskje opp I 15. Og så dytter jeg den polyamidøbbinga bare på tråden. Så akkurat sånn på nymfa som du nettopp sikkert har sett. Spinner den. Og så danner jeg bakkroppen. På den måten. Og så finner jeg fram to CDC-fjær. Eller kanskje tre. Det spørs hvor tett eller hvor åpen fjæra er. Den var litt... Den. Når man finner et så tett fjær som dette her, så da det nok med en fjær. Den binder jeg inn flatt opp på ryggen. Og så klipper jeg den biten. Den skal man da selvfølgelig legge I en skål som man kan bruke til en ving på en døgnflue eller noe sånt etterpå. Det gjør da ikke jeg. Og så skal jeg ha litt kaninpels, natur. Gjerne det her med litt sånn brune nyanser på. Som jeg setter da I papirklemma. Og så klipper jeg av den sånn. Går inn I bindetråden igjen. Åpner jeg tråden. Setter fra med kaninhåret. Og så får det danne brystpartiet som da også har masse bein. Sånn. Så bretter jeg den over I en loop og fester inn den der. Klipper av. Og avslutter med noen knuter sånn. Der har du klekkeren, og den fungerer.